vil kalle det nå program nummer 10 av Ekspress går av stabel. Og som vanlig er det Dorte Skappel og Lars Hognestad som viser oss ukens høydepunkter innen både norsk og utenlands kultur og underholdningsliv. Her er Ekspress. Kasinovertinne Tause Birgitte entrer arenaen igjen. Kom rundt denne gangen til å snakke på TV. Arve Tellefsen feier til side popstjernene og klatrer høyest på hitlistene. Designer Flora Pavlova trosser kinesiske forbud og lager motvisning med politikk og bar hud. Lenny Kravitz stilte opp i fristaden Kristiania og pratet villig vekk om alt fra plate til kvinner. Og Ekspress møtte filmstjernen Morgan Freeman i New York. Hva underholder NRK det norske folk med neste år? Vi gir deg svaret i år. Riktig god kveld og velkommen til Ekspress i dag, søndag 5. november. Jeg er Lars Hognestad. Og jeg er Dorte Skappel. De fleste vil huske Tause Birgitte med Halvard Flatland på kasino i TV Norges glansdager. I lang tid hadde det vært stille rundt den lite pratsomme damen, men nå kan det se ut som kasinovertinne Birgitte endelig skal åpne munnen og si noen ord. Her kommer hun, Birgitte Seifert. Birgitte Seifert er klar for TV Norge som programleder. Dette er siste nytt innen alle ryktene som verserer innen TV-bransjen. Den stumme kasinovertinnen har ligget lavt i terrenget noen år, grunnet barn og utdannelse. Men nå ser det ut til at hun vil tilbake på skjermen. Kjære Birgitte er arbeidstitlen på programmet som vil være en slags ny utgave av Ønskebrønnen. Programmet der publikum kan skrive inn og fortelle hva de ønsker seg. Og det blir første gang Birgitte snakker på TV. Helge Vettre i Strix Televisjon i Norge er mannen som skal ha kommet på ideen om å bruke Seifert som programleder. Men han vil ikke bekrefte annet enn at han har hatt møte med Seifert om programmet. Utover det vil han ikke si noe til Ekspress før alle brikker er på plass. Har du foreslått overfor TV Norge at Birgitte Seifert kan være programleder for Ønskebrønnen? Det er mange som har snakket om siden Birgitte Seifert sluttet å være Tause Birgitte, at det måtte jo være strålende å få Tause Birgitte til å snakke. Det har mange snakket om i bransjen, tror jeg. Men å få det til er jo ikke så lett da. Etter det Ekspress erfarer skal kjære Birgitte være klappet og klart. Hverken TV Norge-ledelsen eller Birgitte Seifert selv ønsker å gi noen kommentarer om hvilke programmer som planlegges i TV Norge i 1996. Altså, vi har snakket med TV Norge om å lave type Ønskebrønn, det er riktig. Men TV Norge har jo det til felles med veldig mange TV-stasjoner at de har jo så vondt for å bestemme seg. Og de har så vondt for å vite helt hva de vil, og hva de ønsker, og hva de vil ha. Altså, vi kan fortelle hva vi kunne godt kunne tenke oss, men det er jo de som må bestemme seg, og det, der henger det litt. Ja, Lars, skal vi spennende å se om denne vakre kvinnen endelig skal få lov til å ytre noen ord til det norske folk? Ja. Hvis hun fortsetter å være så stille, så blir det i hvert fall en del pinlige pauser. Flora Pavlova er en dame som har lang erfaring fra motebransjen internasjonalt, selv om hun er fra Kina. Og det er en meget spesiell dame som lager like spesielle klær. Det kan du se nå, for nå på onsdag var det nemlig visning av kinesisk mote gjennom fire tidsepoker på Høvikodden. Og det var Pavlova som var designeren. Kinesiske Flora Pavlova er en av Kinas fem mektigste kvinner. Hun har dekorert forsiden av 60 moteblader, hatt hovedrollen i 8 filmer og vært ledende ballettdanser ved Royal Academy of Dance. Flora Pavlova er også en av Kinas dyktigste designere og besøkte nylig Oslo med et show som neppe ville vært vist i Kina. Not allowed. Not allowed. Because they say anything but no sex, no politics. Love.
I think it's important to tell the world Chinese is not something very backward, only because it's full of tradition. People think 5,000 years of China is still the same. So they think it's very timid women and a lot of passive people. But I think time has changed. Women are not only, they're not feminists, but they are equal. We work as hard as the men, and the men help us, and it's just a very modern, modern, sophisticated world in Asia. Visningen var et multimediashow der Magne Furuholmen og Kjetil Bjerkestrand sto for musikken, og fotograf Knut Bry var plassert høyt opp under taket i rullestol. And I want to put him there because he represents like the window from the camera from Norway to China. Visningen gikk kun 3 dager i forrige uke, men selve utstillingen 5000 år med kinesisk kunst vil være mulig å få med seg helt fram til 25. november. NRK stiller med sterke kort i kampen om TV-seerne. 1996 byr på store overraskelser. Vi røper dem litt senere i programmet. Men nå skal vi til Morgan Freeman. Han har vært med som skuespiller i 33 filmer og regissert en film, Bopa. Jo eldre han blir, jo mer ettertraktet ser det ut at denne karen blir i filmbransjen. Nå er han aktuell med nok en film, denne gangen sammen med Brad Pitt. Filmen heter Seven, og vi fikk møte med Freeman i New York. En av verdens mest populære skuespillere, Morgan Freeman, han fra blant annet Driving Miss Daisy, du vet, er straks tilbake på lerretet i filmen Seven. Og nok en gang jobber han sammen med en av sine beste venner, stjerneprodusenten Arnold Kapelsen. So, Morgan Freeman. Yes, Lars. You're a friend of Mr. Cobbleson. Did he convince you to take this role, or did you pick it yourself? Oh, yeah. He had to beat me to take this role. I mean, yeah, he had to walk around for days convincing me to take this role. No, not at all. I read the script, and I loved the part. I loved the picture, and I wanted to do it. And I was already working for Arnold, so, I mean, it was just a complete segue. Easy. What's the hardest part being an actor, especially this? Getting work, because you know there are a lot of actors and not too many parts. That's why. Yeah. So actors are always looking for work. We're always looking for work. Do you work as much as you want? Periodically. Yeah. I have periods when I work as much as I want, and then there are long periods of frightening inactivity. Will you direct again, do you think? I think I probably will, yeah. Mm-hmm. You know, I'm not selling myself as a director in any case at any time, but I'm sure that some project will come along and I'll be singled out to direct it and won't be able to say no. I filmen Seven møter vi Freeman som politimann, som sammen med Brad Pitt er på jakt etter en syk morder. Det er første gang Freeman jobber sammen med mannen som ble kåret til Amerikas mest sexy. It was a wonderful experience. He's a great soul and a really fine actor, and I've always admired his work, and so I'm still in that same seat. I'm still admiring him, you know, in spite of the fact that he's carrying around this mantle of sexism. It's okay, I can cope with that, because I know in truth what that, it's really not him. You can ask his lady, I know who it is, and she knows who it is. So. Hello, man. Loser. Oh, yeah, dear. It's Trace. Tracy. Somerset. Hello. Og for øyeblikket så holder Freeman på med opptakene til filmen Dead Drop, som ligger klar en gang i 1996. Filmen Seven kommer trolig ut på de norske kinoene ved juletider. Julie Andrews er tilbake i rampelyset. Den spreke damen, kanskje best kjent fra filmen Sound of Music, er i disse dager tilbake på Broadway. I forrige uke var det premiere på musicalen Victor Victoria i New York. Det var mange celebre gjester som ankom premieren, der Julia Andrews spiller hovedrollen. 60 år gamle Julia Andrews er tilbake på Broadway etter 30 års fravær fra New Yorks berømte teatergate.
Musicalen utspiller seg i 1930-tallets Paris, og regissøren er ingen andre enn Julie Andrews' mann, Blake Edwards. Musicalen er basert på en film laget av Blake Edwards i 1982, som også hadde titlen Victor Victoria, der Julie Andrews spilte hovedrollen. Men om musicalen blir en like stor suksess for parret som filmen, blir det opp til New York-kritikerne å vurdere. Englands elegante prinsesse Diana var en av gjestene på premieren til filmen Haunted i London i uken som gikk. På stjernelisten til filmen finner vi blant andre skuespilleren Anthony Andrews. Premieren ble holdt til inntekt for det europeiske anoreksiafondet, som ble dannet av skuespilleren Andrews etter at datteren led av denne sykdommen. Prinsesse Diana, som selv tidligere har hatt spiseforstyrrelsen bulimi, ble tatt imot av datteren til Andrews på premieren. Filmen Haunted er en spøkelseshistorie. Filmen lar det bli opp til publikum å avgjøre om spøkelsescenene er ekte eller kun fantasier, hos hovedpersonen i filmen Ash, spilt av Andrews. Jeg tror ikke noe særlig på spøkelser, jeg, altså. Nei, det gjør for så vidt ikke heller, men det kan bli skummelt innimellom, da. Nå skal vi til den amerikanske rockemusikeren Lenny Kravitz, som har rukket å bli en verdensstjerne i løpet av kort tid og i ung alder. Den talentfulle mannen både synger, spiller gitar og produserer plater selv. Og nå er han ute med sin fjerde CD ved navnet Circus. Vi traff en avslappet Kravitz på en av hans favorittplasser i Europa, fristaden Christiania i København. I write about people, I write about my feelings, I write about, you know, whatever, you know, but it all is just life. I can't sit and write about just, you know, fictional things. I have to be touched and inspired by something in life. Spiritual, I believe in God, I believe in Christ, and you know, music for me is a spiritual experience. God is God. God is the God that created all of us. I don't believe there's a whole bunch of different gods and we come from different places. I believe we all come from one force. You know, you start off making music by yourself, and then next thing you know, it's all these people and attention and business and politics and things, and you know, it's very circus-like, very circus-like, very bizarre. Yeah, they're the roots, you know, where you come from. I was fortunate enough to have a very beautiful, supportive family, and you know, it's the roots. That's why I'm standing on my grandfather in that picture in the album. You know, it's the roots. It's the roots that hold me up. Yeah, most definitely. You know, the strong women that I grew up with were just loving and supportive and independent. You know. Things like that. You know, I like women, but a womanizer, I don't know. I don't know. I don't know. Jeg tror han trives i fristaden. Ja, det tror jeg også. Så er det gjerne sånn man tjener penger, vet du. Da blir det bra. For øvrig så kommer Lenny Kravitz ut med en ny versjon av titellåta på CD-en Circus om to ukers tid. Nå skal du møte Anni Vigelius. Hun er TV-bransjens gulljente nummer én. For fire år siden startet hun et TV-produksjonsfirma som hun få år senere solgte for 40 millioner kroner. Hun er fremdeles i ledelsen i selskapet, og fredag åpnet hun nytt TV-studio i Oslo, et av Europas største. Sist fredag åpnet et nytt TV-studio på Myrens Verksted i Oslo. Fra før finnes det bortimot 10 TV-studioer i Oslo-distriktet.
Allikevel har en av Norges største produksjonsselskaper, Vegelius, valgt å bruke flerfoldige millioner for å få plass til kulissene av situasjonskomedien Bot og bedring. Komedien som tar for seg parkeringsvaktenes hverdag vil ha premiere på TV 2 på nyåret. Det började med att vi försökte hitta en studio och spela in den här tv-serien i. Och det visar sig att det, ja, det fanns bara ingen kapacitet i Oslo. Så att då bestämde vi oss för att ja, då får vi väl, då finns det uppenbarligen ett behov. Och så bestämde vi oss för att bygga själv. Annie Vegelius producerade popvideor i 10 år för hon var med och startade TV3 i London. Efter 4 år som programchef förlot hon tv-sällskapet och startade det framgångsrika produktionssällskapet Vegelius Television i 1992. Selskapet kan se tilbake på store suksesser som Casanova med Pål Tarjei Åsheim, resten av nyhetene med Stein Jonsen og oppdraget med Ingunn Kyrkjebø. Allikevel solgte Annie Vegelius aksjemajoriteten til SF Bonnier og sitter nå som konsernsjef i Vegelius Skandinavia med en omsetning på 120 millioner i året. Jeg hadde jo da bygd bolaget i 5 år, og det hadde blivit såpass stort og jag kände att dels så trodde jag att alltså, jag har ju någon sorts vision om vad det här bolaget kan bli och det tror jag inte man bygger själv som ensamägare. Jag ville hamna i en större professionell miljö. TV-studio är en del av en stor fabrikhall och här inviterade Annie och Vegelius till fest. Det professionella TV-miljöet hade mött upp för öppningen av det nya lokalet och närmare 500 TV-personligheter hygget sig långt ut i de små timmar med champagne, mat och underhållning från bland annat Penthouse Playboys. For øyeblikket ser det ut til at norske situasjonskomedier er i skuddet, så Vegelius vil nok få mye å gjøre fremover. Nå over til Arve Tellefsen, som har knallsuksess med klassiske svisker på sin nyeste plate, Arco. Faktisk så bra at det går mot Platina-trofé. Platina betyr for øvrig 50 000 solgte plater, og det har Tellefsen greid på hele 3 uker. Arve Tellefsen stilte med fiolinkasse under armen opp på teaterkaféen i Oslo nylig. Denne godt voksne mannen har klart det de færreste trodde var mulig. Med sin siste CD Arco har han toppet hitlistene og slått knockout på popverden. Ja, det synes jeg er fantastisk artig, altså. Jeg hadde jo ventet at jeg skulle selge en del, for jeg tror det er et behov for å høre sånn musikk. Vakker, klassiske småstykker, da. Ja. Men at jeg skal slå ut Åge Aleksandr som Morten Harket og sånn, det hadde vel ingen trodd. På de to tidligere EP-ene Pan og Intermezzo har Tellefsen samarbeidet ene og alene med Kjetil Bjerkestrand og hans synthesizer. Denne gangen er det derimot et helt orkester som er trukket inn i studio, og dermed er det også flere som kan gjøre feil, slik at alt må tas opp på nytt. Ja, det er klart. Sjansene for det er jo hele tiden til stede, men så... Så er det at du kan ta det om igjen da, hvis det er noe... Det er ikke bare at en spiller feil, men hvis det er en knirk, rører litt på stolen, ikke sant, så blir det en knirk. Der mener jeg at plateselskapene er alt for hårsår, eller ikke plateselskapene, men produsentene og sånt. De vil jo ikke ha... Det skal ikke høres at det er mennesker som lager musikken, liksom. Så hvis du puster litt sånn når du spiller, eller knirker i stolen, så kutt om igjen. Du kunne ikke tenke deg å lave en plate som får med seg alt det der, som er et live-opptak? Jo, nesten skal jeg gjøre det, men det blir en slåsskamp mot produsenten da. For dem vil jo ikke ha noe andre lyder enn musikk. Jeg mener at det må være fint å få med litt atmosfære, at det er mennesker som spiller her også. Du, jeg har til og med hørt rykter om at den fiolinen din, den er verdt 12 millioner kroner. Har du det? Jeg har blitt tilbudt en del millioner for den, ja. Men den er jo ikke til salg, da. Du kunne ikke tenke deg å bytte den ut mot en annen, da, kanskje? Ja, jeg har vært inne på tanken. Det er sånne perioder hvor jeg spiller dårlig selv. Så skyller jeg på fiolin, og så tenker jeg, nå må jeg bytte ut fiolin. Men så viser det seg etter hvert at det er jo min egen feil. Så når jeg blir klar over det igjen, så fiolin blir bare bedre og bedre inn. Og dyrere og dyrere. I motsetning til meg går andre veien. Etter litt overtalelse serverte Arve Tellefsen en smakebit fra CD-en Arco, som han for tiden selger 3000 eksemplarer av daglig. Kjempebra!
Drømmelunch for tante, er det der? Ja, det vil jeg tro. Og hvis det riktig jeg har hørt er riktig, så vurderer altså plateselskapet Grappa å lave store pappfigurer Arve Tellefsen, og det må jo være noe for damen, eller hva tror du? Jeg vet ikke. Nå skal vi se litt på hva vi kan vente oss av underholdning på TV neste år. TV-selskapene legger i disse dager siste finpuss på planene til neste år. Alt er naturligvis ikke klappet og klart. Ekspress-redaksjonen har vært hos NRK, der planene om nye, spennende programmer om kort tid ser dagens lys. Seerne velger foreløpig NRK når de skal se underholdning på TV. TV2s satsing og ikke nok med det er ingen suksess og legges ned etter nyttår. NRK satser derimot hardere. Her er noen av underholdningssjef Tordis Åvatsmarks jokere på TV-skjermen i 1996. Klaus Wiese blir NRKs nye ansikt på fredager. Han tar over etter Tande P og Hilde Hummelvold i 96. Han vil vel de fleste kjenne fra Dagsrevyen. Tidligere Dagbladjournalist, og han har vi nå hentet inn til underholdning. Og han skal da kaste seg ut i det på fredag kveld klokken 8 og lage urban, journalistisk underholdning med mye musikk. Det blir en del musikk, gjester, urbant, asfaltcowboy. Synnøve Svabø får eget program etter nyttår. Hun tar over etter Otto Jespersen. Som de fleste vel husker Synnøve fra Petter Nomes Rondo, så er det en dame med mange kast og innfall, og hun kommer nok til å bevege seg i noe av det samme, men i et lengre strekk, for å si det sånn, altså sitt eget program med publikum, og hvor hun nok spiller på sin humor. Det er et mørkebrunt jenteprogram for gutta. Jeg tror at det kommer til å bli et program som handler om jenter, men som aller mest blir et program som gutta vil se på. Fordi at der kan de lære litt om hvordan vi jenter ser på menn. Og særlig menn med makt. Toppen Beck fortsetter med Toppen en time. Toppen er en populær dame. Og hun kommer med en serie til påske, direkte sendte program. Vi husker henne jo blant annet fra Toppen en time. Og det blir et studioprogram, så vi kan vel regne med at det blir noe likt det som vi kjenner igjen fra tidligere. Først skal jeg ut og vifte litt, og så kommer da et helt ny serie, litt nytt, men naturligvis den var det bare Toppen en time. En av de store overraskelsene neste år blir Otto Jespersen sammen med Trond Kirkvaag. Disse to komikerne skal for første gang samarbeide. Programmet de to skal lage blir å se neste høst. Trond Kirkvaag og Otto Jespersen har funnet hverandre, og etter jul kommer de da til å sette seg ned og begynne å jobbe med et noe spesielt format, vil jeg tro, som jeg håper å kunne tilby seerne ut på høsten. I tillegg har NRK kjøpt et stort engelsk programkonsept, Tannbørsten. Et svært dyrt program å lage, men helt nytt i Norge. Publikum blir faktisk sjekket inn som til en flyreise. De kommer med bagasje. De er nødt til å ha en uke fri for å i hele tatt få lov å være med i studio. Og ha med seg bagasje for å kunne reise på en ukes ferie direkte fra studio. Det er kravet vi stiller til dem. De kommer så i studio og blir med på et heidundrende underholdningsprogram, hvorav noen av de som er i publikum faktisk da blir sendt direkte fra studio på en stor og flott reise. Jeg tror det er en litt annerledes underholdningssatsning enn det vi kanskje er vant til å se fra NRK. Ja, Arsted! Kom opp, Arsted! Bare det, det er vi lar mot ting! Trond Kirkvaag og Otto Jespersen sammen, det blir moro. Kan bli en ganske spesiell sammensetning de der to, ja. Men det var faktisk alt vi hadde for i dag, og da er vi tilbake om en uke fra nå. Du får se Coolio, den mest populære artisten i Norge akkurat nå, med Gangster's Paradise helt til slutt her, og det er filmmusikk fra Michelle Pfeiffer's, og den heter Dangerous Minds. Even my mama thinks that my mind is gone, but I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lined in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see
see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the streetlight. Been spending most of my life living in. Straks får du se mot i brøstet.